Der sto jeg på en scene og leste diktet mitt. Helt vanlig en onsdag, men alt var ikke hvitt. For TV Vestfold var der, de lagde visst en sak. Og der sto jeg med mikken, da redselen tok tak. For dette var litt skummelt, men det gikk ganske greit. Jeg er litt tjukk i livet, på skjermen ble jeg feit. Der sto jeg på en scene, jeg var en het potet. De ga meg også en titel, så nå er jeg poet. Thank you.